President, for noen år siden så uttalte jeg at regjeringen Stoltenberg ikke ville Rogaland vel. Bakgrunnen for det her var de uheldige utslagene av fylkenes skatteutjevning, kombinert med skjevheten i fylkenes inntektssystem. Dagens nøkkel ble laget på slutten av 90-tallet, med datagrunnlag fra starten av 90-tallet. Og samfunnet har utviklet seg og endret seg en del på denne tida. Som statsråden var inne på, kom grunnlaget for en mer rettferdig fordeling allerede i 2005, men det ble lagt i skuffer og har lugget der helt til vi nå har fått en høyere statsråd. Regjeringen retter nå opp noe av skjevhetene og sørger for at Rogaland får en bedre inntektsprofil. Dette har vi ventet lenge på. Jeg er glad for at Høyre har inntatt kommunaldepartementet, og at våre samarbeidspartier er med på en ny kurs. Overføringene til Rogaland økes etter hvert med 182 millioner per år, vel 50 millioner neste år. Penger som kommer godt med i et fylke preget av vekst, et fylke der sløydsaler bygges om til klasserom, og en vurderer kveldsundervisning på skolene for å ta imot nye elever. Trafikken i de mest tettbodde strøkene lider av kronisk infarkt. Fylket står foran store investeringer i miljøvennlige kollektivtransportsystemer, den eneste bærekraftige løsningen. Elever i Rogaland er ikke mindre verd, og Rogalands samferdselsløsninger er ikke billigere å bygge enn i andre fylker. Hvorfor skal de da få mindre penger? Mange tenker på Rogaland som et rikt fylke, og det er det nok. Men med fylkeskommunen er det en litt annen historie. 90% utjevning av skatteinntektene gjør at den aktøren som skal bygge infrastruktur og kollektivtrafikk ikke henger med i svingene økonomisk. Samtidig så har da inntektsmodellen slått dårlig ut. Med bakgrunn av dette finner jeg det oppsiktsvekkende at Arbeiderpartiet ikke støtter denne omleggingen. Man visste om skjevheten i inntektssystemet i mange år, og trodde det var Senterpartiets jerngrep om kommunaldepartementet som hindret en mer rettferdig inntektsfordeling mellom fylkene. Men etter å ha sett innstillingen fra komiteen, kan vi konkludere med at AP fortsatt ikke ønsker Rogaland vel. De sier nei til 180 millioner årlig til Rogaland, noe som, om det ble vedtatt, ville gjort fylket i dårligere stand til å møte den store folkeveksten og gjøre fylket mindre attraktivt som en av verdens viktigste oljeregioner. Jeg forventer ikke at Senterpartiet bryr seg om å rette opp i skjevhetene som rammer vekstfylker i Norge, men at Arbeiderpartiets representanter kritiserer denne omleggingen viser at de ikke er opptatt av å sette Rogaland i bedre stand til å møte fremtidens utfordringer og vekstproblematikk.